Hallo. Hallo. Hvordan står du til? Bare bra. Hei, Budai. Hei, Budai Ismail. Jeg synes jo jeg er elever på Berkeley Læringssenter. Det vi hørte at Konga skal komme på besøk, blir vi veldig glad. Ja, veldig glad at vi lagde en sang og en film. Denne film skal dere få se nå. Kanskje kommer kongen hit til middag nå i dag. Vi har dekket på barangen med god mat av alle slag. Kanskje kommer kongen hit til middag nå i dag. Vi har dekket på barangen med god mat av alle slag.